Muskel- og leddgel et produkt for mennesker med reumatiske plager, ømme, stive muskler og ledd. Kremen trekker seg inn I musklene og gjør ømme, stive muskler myke med umiddelbar effekt. Varmende gel øker også blodgjennomstrømningen og derfor godt for blodsirkulasjon. Muskel- og leddgel finnes I to varianter, mild og varmende. Du får kjøpt dem hos rettbutikk.no.